God fredagsmorgen. Klokka har blitt 8, så det er klart for webinar igjen i regi av Sykehusbygg. I dag så kan vi ønske velkommen med temaet protonbehandling for første gang i Norge, hvor dere får bli med på baksida eller på innsida av byggeprosjektene i Oslo og Bergen. Sykehusbygg inviterer jo jevnlig til webinarer og som et ledd av vår kunnskapsdeling og erfaringsoverføring. Noen ganger så har vi innblikk i byggeprosjektene, som i dag. Andre ganger så er det noen veiledere vi har laget eller kunnskapsgrunnlag for å nevne noe. Presentasjonene og opptakene fra de her webinarene, de legges ut på hjemmesiden vår, sykehusbygg.no. Og gjør også oppmerksom på at dagens webinar blir gjort opptak av, og presentasjonen og opptaket legges også ut på sykehusbygg.no. Men i dag så skal vi få høre mer om byggeprosjektene som nå for første gang bygger for protonbehandling i Oslo og Bergen. Vi har med oss gjester fra OUS, og vi har med oss gjester fra Haukeland. Så nå gir jeg ordet over til min gode kollega Mona Nyberg, som er områdeleder proton i Sykehusbygg. Så vær så god, Mona. Ja, takk for det, Kristin. God fredagsmorgen og velkommen til webinar om protonbehandling i Norge. Det er som Kristin sier, byggeprosjekt. To byggeprosjekt, men det er jo en behandlingsmetode også først og fremst de bygger for. Så tenkte jeg skulle bare innlede i dag. Jeg har med meg en hel gjeng som har jobbet med dette med protonbehandling og protonbygg i mange år. Så jeg tenkte bare jeg skulle innlede litt og se om hva som er så spesielt med protonbehandling og protonbygg. Hvorfor har vi lyst til å snakke om det? For det første så er det jo en ny behandlingsmetode mot kreft i Norge. Det er et nasjonalt virksomhetsprosjekt mellom alle fire RHF-ene og alle RHF-ene som skal ha pasienter som skal komme til protonbehandling. Det har vært en nasjonal utstyrsanskaffelse. Det er et veldig spesielt og teknisk avansert utstyr som påvirker bygga veldig mye. Så begge bygga, både i Oslo og Bergen, er spesialdesignet for det spesifikke utstyret. Det er også nye krav til skjerming for radioaktiv stråling som ikke vi har holdt på med i Norge før. Og det har vært en veldig lang design- og detaljeringsprosjekteringsfase sammen med leverandøren og prosjekteringsgruppene i begge byer. Altså det har holdt på 2 år med å detaljert bygge. Det har vært i begge prosjektene en krevende byggefase med mange spesielle krav og veldig lite erfaring å hente nasjonalt. Det har vært et langvarig og litt spesielt dynamisk, vil jeg si, samarbeid med Direktoratet for strålevern og atomsikkerhet. Det er litt spesielt, og så har det vært noe som vi er ganske fornøyd med, en veldig tett samhandling hele tiden egentlig mellom byggeprosjektene både i Oslo og Bergen. Det er jo sånn at Odd Harald, min kollega fra Bergen, skal komme tilbake og si litt om historikken, hvorfor vi har protonterapi i Norge, men jeg tenkte jeg skulle si litt om fra nyere historie da. I 2016 så ble det vedtatt at det skulle kjøres en konseptfaseutredning i nasjonal regi. Og det er fremsida til den konseptfaserapporten dere ser bilder av på denne sliden. Den pågikk i ca. 2 år, og i 2018 så ble det godkjent og finansiert over statsbudsjettet at det skulle bygges 2 senter, ett i Oslo og ett i Bergen. Og det ble samtidig startet opp en utstyrsanskaffelse i nasjonal regi. Så i 2019 så ble det inngått kontrakt med en utstyrsleverandør, eller 2 kontrakter, samme leverandør, Varian Medical Systems, for begge sentrene. Så ble det godkjent forprosjekt i Oslo i 2019. Da ble det besluttet at dette protonbygget skulle bygge felles med nytt klinikkbygg ved Radiumhospitalet. Og så ble det året etter, i 2020, godkjent forprosjekt i Bergen. Det nasjonale virksomhetsprosjektet startet også opp da i 2020, og i årsskiftet, eller rundt 2024-2025, så skal vi starte å behandle pasienter med protonbehandling i Norge. Så skal jeg ikke si alt om denne sliden her, men vi har vært veldig mye internasjonalt og måtte hente erfaringer, og vi har særlig hatt mye samarbeid med Dansk Senter for Partikkelterapi i Aarhus i Danmark, som bygde og driftsatte et protonbygg bare for noen få år før vi begynte denne planleggingen. Og så er det sånn i dag at vi snakker ikke bare om byggeprosjekt, fordi at det er så mye rundt denne pasientbehandlingen som vi synes er viktig at folk får innblikk i.
Så vi starter med at min kollega fra OS, Karsten, skal snakke om teknologien, hva protonterapi, indikasjonene og hvordan de organiserer det her ved Oslo Universitetssykehus. Og så skal Odd Harald fra Haukeland Universitetssykehus si litt om historikken og det nasjonale virksomhetsprosjektet, og litt om hvordan de rigger seg på Haukeland rundt protonterapi. Så det Kjell Olav Lyngsmo fra Sykehusbygg som skal fortelle oss litt om den nasjonale anskaffelsen, og litt hvordan vi tar imot utstyret i nå som vi holder på med det. Så det den her stråleskjermingen i Protonbygg som Kristin Ramberg fra Sykehusbygg skal se litt om. Og så det Lars Petter fra byggeprosjektet i Bergen og meg til slutt som skal si litt om de to respektive byggeprosjektene. Vi har bestemt eller tenkt at hvis dere sender oss spørsmål i chatten, så har vi satt av litt tid til spørsmål på slutten. Sånn at vi ikke så lett å ta hender opp og sånn underveis. Så send oss spørsmål i chatten. Og da skal jeg avslutte min fremvisning, og så skal jeg si vær så god, Karsten. Ja, takk for det, Mona. Skal vi se. Da skal jeg bare få sette i gang presentasjonen her. Sånn. Sånn. Ok. Det var, da må jeg bytte. Gjøre sånn. Sånn. Ja, takk for det. Jeg heter også da Karsten Rydene Eilertsen og da seksjonsleder i protonterapifysikk her i Oslo Universitetssykehus. Og den seksjonen jeg leder har jo fått det tunge ansvaret, for å si det sånn, eller det veldig spennende og interessante ansvaret også, å sette i drift protonanlegget ved sykehuset. Det innebærer blant annet å gjøre mottakskontroll og godkjenne anlegget sammen med leverandøren Varian. Og vi skal også utarbeide kliniske prosedyrer og protokoller for hvordan vi da skal behandle pasientene når vi kommer så langt. Men det neste året vil da i stort være om mottakskontroll og tekniske ting ved å ta i bruk anlegget da. Men det ikke hovedtema i dag. I dag skal jeg snakke mer om hvorfor vi driver med protonterapi, for hvem skal vi tilby dette, og hvordan det vi skal gjøre det i praksis, først og fremst her da på Oslo Universitetssykehus. Så det tema for forelesningen. Hvorfor protonterapi? Jo, det jo først og fremst for å kunne redusere bivirkningene ved strålebehandlingen. Uten at det går på bekostning av kretsfølelsen. Og det da sammenlignet med standardbehandling. Så tanken at ved å bruke protoner, så skal man kunne få mindre, spesielt langtidsbivirkninger, som kan gi da økt livskvalitet for pasientene. Spesielt for unge pasienter så det viktig at man unngår å introdusere sekundærkreft, eller altså øke risikoen for sekundærkreft som følge av behandlingen. Det jo en kjent sak at etter strålebehandling så vil man kunne utvikle kreft som en følge av strålebehandlingen i løpet av en 20-30 år. Og med protonterapi så tenker man at den risikoen skal reduseres betydelig. Så det også, i og med at man da greier å redusere stråledosen til frisk vev, så det også i selve konseptet en mulighet for å kunne gi høyere stråledoser mot kreftsvulsten, hvis det ønskelig. Og det kjent at noen kreftsvulster og behandlingsopplegg som vi i dag bruker med standardbehandling, der kan vi ikke gi den stråledosen vi egentlig ønsker for å drepe svulsten, fordi at det går for mye utover pasientens øvrige friske organer, og vi la på den måten redusere kvaliteten, livskvaliteten for pasienten mer enn vi ønsker. Så det også et aspekt ved det her, men det viktigste kanskje å redusere bivirkningene og redusere sannsynligheten for sekundærkreft. Dette her en figur som viser, nå ikke sikker på når du ser pila mi, men den viser egentlig hvordan stråledosen avsettes innover i pasienten, det bortover x-aksen her, og du har dosen oppover, så det altså en dypdosekurve som det heter på teknisk, og den stiplelinjen her den viser hvordan dosen avsettes innover i kroppen ved standardbehandling, det den stiplelinjen her. Med protoner så har man et helt annet forløp, der doseavsetningen liten, der hvor partiklene kommer innover i kroppen, og den aller meste av dosen avsettes i det øyeblikket partiklene stopper, altså protonene stopper.
Og det som er spesielt med protoner er at i bakkant av der hvor partiklene er stoppet, så får man helt ubetydelig dose. Så det betyr at hvis det ligger risikoorganer eller frisk vev i bakkant av selve tumoren, så vil den få helt ubetydelig stråldose. I motsetning til med standardbehandling, så vil man vanskelig kunne unngå å også bestråle det friske vevet som er i bakkant av tumoren. Og den figuren oppe til høyre her, den skisserer hvordan et sånt, skal si for noe doseforløp foreløper. Det er en protoner kommer inn på en måte her og avsetter da dose litt sånn forsiktig til å begynne med når de går veldig fort. Og så etter hvert som de går saktere og saktere, så kommer du da nærmere det som kalles for breakpeaken, og du får da den doseavsetningen i enden av sporet, som er det vi ønsker å utnytte da i denne forbindelsen. Så det er litt sånn den teknisk-fysikalske rasjonalen for selve behandlingsteknikken. Så skal jeg si noen ord om hvem det er da strålebehandler og med protoner. Både nå og i framtiden. Og det er jo en kjent sak at i flere år nå så har vi sendt en masse pasienter til utlandet for behandling. Det var noe vi startet med allerede i 2013. Og de vi henviser til utlandet, det er da pasienter som har såkalt etablert indikasjoner for protonbehandling. Det er altså pasienter som det er litt sånn internasjonal og nasjonal konsensus om at den beste behandlingen de kan få i denne sammenhengen, det er å bruke protoner. Og for å få til dette, så har da de ulike helseforetakene inngått avtale med ulike sentre rundt omkring i verden. Og i Helse Sør-Øst sammenheng, så vil alle pasienter som skal eventuelt henvises til utlandet, de vil innom OUS for en vurdering før de da sendes videre til et senter i utlandet. Og det som er en sånn veiledning i denne forbindelse for hvordan du skal da velge ut disse pasientene, det er at man har et overordnet ønske om at det skal være mulig å helbrede pasienten. Og de skal ha lang forventet levetid etter strålebehandling. Det skal også være et behov for å kunne gi høye stråledoser, og spesielt da hvis tumor sitter i nærheten av risikoorganer og spesielt strålesensitive organer. Og så kan det være også aktuelt at du har pasienter som kommer tilbake med enten ny kreft eller residiv etter tidligere behandling, hvor du da har behov for å rebehandle pasienten, og det kan være utfordrende med standardbehandling, og protonterapi kan i en del sånne sammenhenger være et mer opportunt behandlingstilbud for den pasienten. Så dette er sånn litt sånn generelle retningslinjer som da brukes for å, skal si for noe, velge ut av disse pasientene blant de såkalte etablerte indikasjonene i forbindelse med å henvise de til utlandet for behandling. Dette her er da en liste over de diagnosene eller tumorgruppene som er såkalt etablerte indikasjoner. Jeg skal ikke gå så mye i detalj på det. Men litt sånn overordnet sagt så er det typisk kreft i eller nært sentralnervesystemet, kreft i øre-nese- og halsområdet og kreft i bløtvevs- og bindevevsstrukturer, det er det vi kaller for sarkomer. Og dette er ofte tumorer som ligger i nærheten av risikoorganer, spesielt i øre-nese-halsområdet og i hodet for øvrig. Og det som det da kan være, hvor denne her egenskapen til protonterapi, ved at du ikke har noe dose i bakkant av der hvor partiklene stopper, er spesielt verdifull for å kunne kurere disse pasientene. Og så er det den siste gruppa, det er barn. De aller, aller fleste barn som har behov for strålebehandling, de skal i utgangspunktet ha protonterapi. Og det er litt blant annet med tanke på det her med å utvikle sekundærkreft senere i livet. Og også for å redusere bivirkningene. For det er jo utvistelig sånn at en del pasienter får bivirkninger og etter strålebehandlingen, og protonene vil kunne gi da mindre både akutte og sene bivirkninger, spesielt da for barna. Og så er det noe med hvorfor sender vi ikke da alle barn? Og vi snakker om kanskje 30-40 barn per år i hele landet. Alle de sendes ikke ut til protonbehandling, og det er at det er ikke trivielt å sende barn til et fremmed land, for å si det på den måten. Både familiære ting og andre ting er ganske utfordrende. Og det kan også være vanskelig å time selve protonbehandlingen med en annen type tilleggsbehandling som disse barna også kan ha behov for eksempel kirurgi og kjemioterapi.
Og det også kan være krevende for den henvisende legen rett og slett å følge opp barnet i utlandet. Så det er en del, skal si for noe, ikke hindringer i veien, men en del utfordringer med å sende barn til utlandet, som gjør at dette tilbudet, hvis vi får, når vi får dette tilbudet i Norge, så vil det være veldig velkommet, spesielt for denne gruppa pasienter. Det her er en oversikt som ble utviklet i forbindelse med en rapport i 2012 over antall, skal si for noe, potensielle pasienter for, som kan ha nytte av protonterapi. Og den høyre delen av den tabellen her, det er disse såkalt etablerte indikasjonene. Og som dere ser, så er det ca. 100 av de, altså det er 100 pasienter i 100-150 sånne pasienter i hele landet per år. Og så snakker vi om kanskje 1000 pasienter i tillegg som kan ha nytte av protonterapi, men hvor vi ikke er 100% sikre på at det har noen nytteverdi. Så det er sånn cirka av den gruppen her pasienter som man tenker at bør ha protonterapi, av alle de som får strålebehandling, så er det sånn typisk 15% som er såkalt etablerte indikasjoner, og så er det 85% som er mer uklart. Og alle de som er da mer uklart, det er da pasienter som skal inn i kliniske studier. Og derfor har jeg også sagt at når vi da starter med protonbehandling her i Norge, så selvfølgelig så skal vi ta alle de pasientene som i dag sendes til utlandet, de skal vi ta hjem og begynne å behandle de da i henholdsvis Haukeland og i Oslo. Og de andre pasientene, altså et type 70-80%, de skal inn i kliniske studier. Det er formålet og målsettingen med behandlingen, slik at vi kan lære mer om nytteeffekten av behandlingen for også disse pasientene. Dette her er en oversikt over hvor det er protonterapi i verden i dag. Det er en, liksom en sentralisering av tilbudet i USA, i Europa og i Japan spesielt. Og hvis vi fokuserer litt mer på Europa, så er dette her senteren i Europa, og i Skandinavia så langt så har vi jo i utgangspunktet to senter. Det er i Aarhus i Danmark og Scandion i Uppsala i Sverige. Og dette er også to senter som vi har sendt pasienter til de senere årene for behandling i utlandet. Og de andre sykehusene som står litt sånn nevnt med fet skrift her, det er også protonsenter eller partikkelterapisenter som vi også har brukt for å i forbindelse med henvisning av pasienter til utlandet. Og til og med til Jacksonville i Florida har vi sendt flere pasienter, og spesielt barn en periode. Så dette vil jo da i løpet av kort tid bli slutt på, forhåpentligvis, at alle de pasientene vi sender til disse sentrene, de kommer da til å ta igjen. Så er det hvordan vi da skal velge disse pasientene som da ikke er såkalt etablerte indikasjoner. Og det er ikke trivielt, og som jeg sa, så er jo da den ene varianten, det er å sende pasienten inn i kliniske studier. Og den andre varianten, eller kombinasjon, en annen variant, det er å velge ut pasientene med utgangspunkt i strålebiologiske modeller, som sier noe om den kliniske nytteverdien i form av at man kan estimere hvor mye mindre bivirkninger pasienten får. Det er et konsept som kalles for model-based selection, utviklet i utgangspunktet i Nederland av en som heter Hans Lagendijk. Den artikkelen her er fra 2013, hvor dette konseptet ble presentert første gang, og er nå en implementert, skal si for noe, utvelgelsesmekanisme som brukes i Nederland for å identifisere pasienter der de har spesielt stor nytte av behandlingen. I randomiserte studier så kan man også tenke seg at du kan bruke modellbasert seleksjon, men da på et litt mer spesifikt nivå enn det de i dag gjør i Nederland. Og det er litt uklart ennå hva vi skal gjøre her i Norge, men vi er jo helt sikre på at vi skal starte en rekke ulike studier. Og så er spørsmålet i hvilken grad vi da skal bruke en sånn modellbasert seleksjon som kriterium for å velge ut pasienter. Og for å si litt mer om hva denne modellbaserte seleksjonen som går ut på, så er det her en kurve som igjen viser dose bortover x-aksen. Og så viser det sannsynligheten for en gitt bivirkning oppover y-aksen i prosent. Så den kurven her, den viser altså da sannsynligheten for at du skal få en gitt bivirkning. Og den går da fra veldig lite til bortimot 100%. Hvis du nå har en pasient, som, og du gir en dose til den pasienten som med standardbehandling, hvor da til sannsynligheten for at du utvikler denne gitte bivirkningen er nærmere 100%, og du reduserer, da kan redusere da dosen til det risikoorganet med kanskje 10-15 grei,
Og med utgangspunkt i den kurva her, så ser man det at den reduksjonen da du får i sannsynligheten for den gitte bivirkningen, den er veldig liten. Så en relativt stor reduksjon i dose gir en ubetydelig endring i sannsynligheten for bivirkningen. Motsatt så er det sånn at hvis sannsynligheten kan den samme reduksjonen i dose kan for en annen pasient eller et annet skal si for noe risikoområde bidra til en mye større reduksjon i sannsynligheten. Så det eksempelet her nede er en nøyaktig den samme reduksjonen i dose, men man ser en mye større reduksjon i sannsynligheten. Så en pasient da, som er skal si for noe, i det området her nede av kurva, hvor at du oppnår en stor reduksjon i sannsynligheten, det vil da være en pasient som er kandidat for å få protonterapi. Og i Nederland så har de spesifikt sett på to typer bivirkninger ved pasienter som får strålebehandling i hode-halsområdet. Og det er at du får redusert spyttproduksjon, og du får problemer med å svelge. Og igjen så skal jeg ikke bruke mye tid på denne figuren her, men her er det sånn at hvis reduksjon i for eksempel da spyttproduksjon og svelgmuskulaturproblematikk er større enn 15%, ja, så skal du til protonterapi. Hvis den reduksjonen er relativt til standardbehandling, hvis den reduksjonen er mindre, så vil man i utgangspunktet ikke bli henvist til til protonterapi. For da er man ikke sikker nok på at nytteeffekten er stor nok til at man kan henvise pasienten dit. Da. Så litt da mer om hvordan vi da organiserer og gjør dette her rent sånn teknisk og litt organisatorisk i Oslo. Dette her er en skisse av hvordan protonanlegget vil bli her i Oslo. Det vil jo bestå av tre behandlingsrom i utgangspunktet, hvorav to skal brukes til behandling av pasienter, gantry 1 og 2. Det tredje skal brukes til forskning. Og så består anlegget av en rekke tekniske komponenter. Det er syklotron, det er et partikkelenergiutvelgelsessystem, eller det som kalles for en degrader, og så er det et stråletransportsystem. Og syklotronen, jeg skal si litt detaljer om det, den heter jo Ellen Gleditsch, som du sikkert har fått med dere. Den ser sånn i grove trekk sånn ut, relativt til den mannspersonen eller personen som står her borte. Cirka 3 meter i diameter og sånn type 2-3 meter høy. Og veier da ca. 100 tonn. Den har et topplokk som man kan løfte av, og når du da løfter av det topplokket, kan du se inn i selve akselerasjonskaviteten, hvor da protonene genereres og akselereres opp til ca. 0,6 ganger lyshastigheten. Og litt enkelt forklart så er det sånn det foregår. Det er et oscillerende høyspenningsfelt som driver protonene framover i et magnetfelt i en sånn sirkulær, nei, en sånn helixbane, som det ser ut her. Og til slutt så kommer partiklene da ut gjennom et rør i syklotronen. Og litt sånn som dette foregår, så er det da de her kavitetene som jeg viste dere i stad på den første tegningen, de er sånn at med det elektriske feltet som svinger fram og tilbake, så svinger også protonene fram og tilbake på den måten her, roterer rundt inne i kaviteten. Og det vi ser her, det er en sky av protoner som akselereres. De som er i den skyen i den innerste delen her, de har da den laveste hastigheten og den laveste energien. Mens de som er lenger ut, de har den høyeste hastigheten eller den høyeste energien. Så når de er da ferdig akselerert opp til den energien som de maksimalt kan få i den maskinen her, og det er ca. 220 MeV, så kommer de ut i det som kalles for beamtransportsystemet, og dette her er et bilde av hvordan det mer eller mindre blir seende ut her i Oslo. Vi ser protonene kommer ut her og transporteres nedover og inn i behandlingsrommene her borte. Ved hjelp av disse magnetene som står og, da, og både fokuserer og bender da protonene langs dette røret som de da går inn i. Det er et vakuumrør som partiklene flyttes nedover ved hjelp av disse magnetfeltene da, som settes opp rundt røret. Så går de opp gjennom gantry, kommer opp her sånn, og inn mot pasienten, 90 grader på pasienten, gjennom det som kalles for en nozzle. Dette her er da et bilde av behandlingsrommet, sånn det blir seende ut, rimelig likt både i Bergen og Oslo, hvor da det er en sånn robot her som pasienten plasseres på i forbindelse med behandlingen. Og så er det en alkove her borte hvor man kan gjennomføre ulike avbildninger av pasienten for å sikre at pasienten legges opp riktig på behandlingsbordet.
skal si bare et par ord om denne nozzelen, for det er inni der man da skanner beamen over tumor. Dette er jo såkalt pensive beam spot scanning system. Så her har du da inni den nozzelen, så er det et dobbelt sett med magneter som da kan skanne partiklene oppover, altså i vertikal retning og i lateral retning. Ettersom da man da har en tumor inn i kroppen som da trenger å skal si for noe, deponere doser, så når beamen kommer inn her sånn, så vil den her braggpiken og den spotten som var på enden av braggpiken, den vil da skannes fram og tilbake for en gitt energi. Så bytter man energi, går til et litt grunnere lag og skanner på nytt, til man da har på en måte deponert den dosefordelingen i tumor som man da er på jakt etter. Og så kan man da bruke forskjellige innfallsvinkler ved å rotere pasienten på denne roboten, slik at man da skal si for noe fordeler dosen i det friske vevet utover, og samtidig gjør behandlingen mer robust mot ulike usikkerheter knyttet til behandlingen, som vi ikke har tid til å gå inn på i dag. Dette er hvordan da behandlingsarealene i VOS skal si for noe blir organisert. Her nede ser vi de tre gentrene med forskningsrommet til høyre. Og så har vi et eget rom for anestesi og oppvåkning. Og så er det også et planleggingsareal med sete og fiksering i den korridoren her sånn. Og her borte har vi hovedinngangen på sykehuset. Og det, hvis dere bare prøver å ha dette skal si for noe kart i mente, så vil det komme noen flere figurer senere i forelesningen som gjør at dette er litt mer illustrativt, tenker jeg. I etasjen over så er det doseplan. Først og fremst, og så er det en rekke møterom, og spesielt et doseplan MDT-rom, hvor vi da skal ha nasjonale møter for å gjennomgå doseplaner for ulike pasienter som henvises til behandling. I underetasjen, under Gantry 3, så er det også en forskningsfasilitet med både laboratorier og muligheter for å oppstalle dyr. Og det skal jo da, det er også en dyre-MR spesifikt for formålet. Og de har jo da en veldig enkel tilgang til Gantry 3, ved at her er det en heis som kan ta da både dyr og folk, for å si det på en måte, rett opp i det arealet hvor de da skal utføre eksperimentene. Så det er egentlig et ganske unikt konsept som ikke finnes maken til, så vidt jeg har fått med meg, i hvert fall noen andre steder i verden. Så det blir veldig spennende å se hva man kan få til med det konseptet her. Så bare til slutt litt fort om organiseringen og bemanningen. Som dere ser på en måte av tegningene, så er jo da selve protonterapien, det ville bli en integrert del av det eksisterende sykehuset, og ikke minst en integrert del av det eksisterende stråleterapien ved Radiumhospitalet. Og som jeg viste, så blir vi samlokaliserer både henvisningsmottak og behandlingsplanlegging, altså dette med CT, MR og doseplan som jeg nettopp viste, det vil være felles både for protonterapi og fotonterapien. Så skal vi da i blant annet det der MDT-rommet etablere et konsept for nasjonale doseplan-MDT-møter for å diskutere og demonstrere henvisninger på pasienter som ikke bare kommer fra OS, men også kommer fra andre deler av landet, for å si det sånn. Og det har jo blitt gjort en fordeling av pasientene, slik at alle pasientene som skal henvises fra Nord-Norge, de skal til OS, mens de pasientene som kommer fra Midt-Norge, de skal til Haukeland. Og kapasiteten er sånn type 600 pasienter i året i OS, og ca. 300 pasienter i året ved Haukeland. Det er gjennomført et ganske omfattende og opplæringsprogram, og det er i gang på mange måter. Og det er også utviklet et ganske omfattende nasjonalt opplæringsprogram for alle profesjonsgruppene, som nå da man mer eller mindre selvorganiserer seg gjennom. Og det er også i kombinasjon med at man deltar på internasjonale undervisningsprogrammer i regi av andre organisasjoner rundt omkring i verden. Og vi hospiterer også ved andre sykehus for å lære hvordan man da driver pasientbehandling på andre sykehus. Dette er bare en kort oversikt over bestykningen av ulike personalgrupper. Og dette her er da gitt at man er i full drift og full klinisk drift. Det vil bety her hos oss i OUS 4 skift på Gantry 1 og 2 fra 7:30 til 8:30 på kvelden. Og hvor også 70-80% av pasientene er inne i kliniske studier. Da trenger man altså den bemanningen som er skissert her. Så det var vel det jeg hadde tenkt å si. Da vil jeg bare takke for oppmerksomheten. Så skal jeg jo slutte å dele.
Ja, hallo, god morgen. Det kanskje jeg skal ta opp min presentasjon. Jeg heter Odd Harald Odland. Jeg er fysiker og jeg er prosjektleder for protonterapiprosjektet for kreftavdelingen ved Haukeland universitetssykehus. Jeg har vært med på det nasjonale prosjektet fra begynnelsen av i 2012. Og har vært med i den nasjonale planleggingsgruppen og jobber nå med å følge opp det nasjonale samarbeidet og også å passe på ferdigstilling av anlegget i Bergen. I min presentasjon så skal jeg få lov til å si noe om tidslinjen for første del av prosessen med planlegging av protonterapi i Norge. Det er røftlig regnet tidsperioden fra 2012 til 2017. I perioden fram mot konseptfasearbeidet, som Mona nevnte. Og jeg skal også si noe kort om det nasjonale virksomhetsprosjektet for protonterapi, som også Karsten har vært innom, og Mona også. Det ble etablert i 2019, og et veldig viktig rammeverk for det forberedelsesarbeidet som nå foregår nasjonalt, for å sørge for at protonterapi kommer på plass som et nasjonalt likeverdig behandlingstilbud over hele landet. Det er sånn at et sted må en starte når en skal referere til noen viktige hendelser frem til nå. I fagmiljøet, medisinsk fysikk og onkologi, så har man jo vært klar over protonterapi sin framvekst over mange år. Men hvis jeg skal velge noen viktige hendelser frem til nå, så velger jeg å starte rundt 2010, da helsedirektoratet nedsatte en arbeidsgruppe bestående av onkologer og medisinske fysikere, som fikk i oppdrag å si noe om muligheten for protonterapi som behandlingstilbud til norske pasienter. Denne rapporten inneholdt vurderinger og noen anbefalinger, og en av de viktige vurderingene var at gruppen anså det som en mulighet å være med å finansiere et behandlingsrom ved Scandion-klinikken i Uppsala, som da var på vei til å begynne. Gå inn med midler i et av behandlingsrommene og sånn sett kjøpe seg utenlandsbehandling hos vårt naboland. Det var en vurdering. Det framkom ingen kontinuerlig aksjonsliste fra denne rapporten. Slik at den neste hendelsen av betydning er høsten 2012, da helseministeren, som på dette tidspunkt var Jonas Gahr Støre, Anne-Grete Strøm-Eriksen var helseminister frem til september. Steinar Kvinnsland var administrerende direktør ved Helse Bergen. Kvinnsland og Strøm-Eriksen reiste til et protonanlegg i Virginia i USA i september 2012. I oktober så annonserte Jonas Gahr Støre finansiering med 15 millioner kroner av et arbeid for planlegging av et norsk anlegg for partikkelterapi. Da var det partikkelterapi man snakket om. Det var altså ikke på dette tidspunkt for 11 år siden avklart om man skulle i gang med protonterapi eller med og/eller tyngre ioner som karbon. 11 dager etterpå så instruerte Helse- og omsorgsdepartementet, HUD, Helse Vest om å lede et planleggingsarbeid og i samarbeid med de øvrige helseregionene iverksette planarbeid og svare ut en del nøkkelspørsmål rundt hvordan og når og i hvilket omfang man kunne gå i gang med norsk anlegg for partikkelterapi. Det ble gitt et mandat til en arbeidsgruppe som bestod av omtrent et dusin mennesker fra alle fire helseregionene. Man fikk det ganske travelt. Man skulle bredt anlagt si noe om hvilke pasienttyper, som Karsten har vært inne på, partikkelterapi kunne være aktuelt. Si noe om omfanget relativt til det totale bildet av stråleterapipasienter i Norge. Sånn at man kunne begynne å forholde seg til dimensjonering av anlegg, og kanskje også antall anlegg. Man skulle si noe tentativt om kostnader og hvilken modell man kunne se for seg at var hensiktsmessig i Norge med vår geografi.
Man fikk beskjed om å levere en første delrapport i februar 2013, slik at man kunne eventuelt justere mandatet på bakgrunn av den første delrapporten inn mot leveranse av en endelig rapport dette året, 15. juni 2013. Så denne arbeidsgruppen, onkologer, medisinske fysikere, sykehusbyggingeniører, ikke sykehusbygg riktig ennå, gikk i gang, besøkte anlegg, vi ventet oss utover, besøkte anlegg, besøkte klinikker og innhentet informasjon gjennom forskning og litteratur, og snakket med andre som drev med partikkelterapi. Vi reiste til USA, til Japan og i Europa. Og vi hadde også gjennomført en leverandørkonferanse på Gardermoen frem mot jul i 2012. Det var ganske travelt tre kvart år. Man kom med noen anbefalinger basert på dette arbeidet. Dette arbeidet, det skjedde ikke i et vakuum. Konteksten rundt at man gikk i gang nå og ble konkret i Norge, var at fagmiljøet og myndighetene var klar over at de siste par tiårene hadde vært en jevn og stødig vekst i antallet sentre bygd for protonterapi, partikkelterapi, og antallet pasienter som ble behandlet per år med protonterapi økte stødig og var oppe i flere tusen per år når dette planleggingsarbeidet kom i gang. Og stigningen på kurvene her er ganske illustrerende. Antallet anlegg solgt var like bratt som antallet pasienter per år stigningen. Og det vil si at i årene etter 2012, 13, 14 så kom det en stor mengde anlegg i gang med partikkelterapi, akkurat når vi drev og planla i Norge. Basert på anbefalinger om at det kunne være fornuftig med mindre protonanlegg, for en del av den utviklingen en så var at protonanleggene de gikk fra å være add-ons i forskningsanlegg med strålelinjer for behandling, så ble anleggene kompakte, self-sustained som egne anlegg, og man kunne se for seg at man kunne bygge et protonanlegg inn på et sykehusområde, inn på campus, og til og med for noen av leverandørene, bytte ut linjæraksator for fotonterapi, faktisk med enkeltstående syklotroner for protonterapi. Så kompakthet var et viktig moment, og kostnadene var gått ned, sånn at det var for sykehusprosjekter mulig å tenke seg enkeltrom med protonterapi. Så regional utbygging lå i denne rapporten. Helseministeren, fortsatt Jonas Gahr Støre, annonserte videre i et år etter første annonsering videre planlegging av regionale protonanlegg og med mulighet for et senere nasjonalt karbonanlegg. Så for 10 år siden så var dette situasjonen. 3 uker etterpå så instruerte HOD på ny Helse Vest om å lede det videre planleggingsarbeidet nå inn mot en idéfase prosjekt. Og en satte en frist for en neste rapport, der en skulle utvide tankegangen rundt dette med regionale anlegg og mulighet for senere karbonanlegg. Frist i 1. desember 2014. Så det er litt morsomt å tenke på at for 10 år siden så lå det i potten, helt konkret, muligheten for 4 anlegg i Norge. Og her må en huske på dette med kompakte enkeltromsanlegg som en del av denne tenkningen. Det betød denne rapporten som skulle ha skrevet til desember 2014, at blant annet så måtte landets regionale helseforetak svare ut en del nøkkelmomenter rundt denne tankegangen. Man måtte avklare blant annet kapasitet til å planlegge og lede en utbygging i egen regi. Jeg måtte avklare mulighetene for lokalisering og tenke litt på tomt og reguleringsbaner. Den økonomiske løfteevnen var selvfølgelig helt avgjørende. Og jeg måtte gi noen estimater for mulig byggestart og ferdigstillelse. Det viktige i denne rapporten som ble levert i desember 2014 var at alle 4 regioner
bekreftet sin vilje og kapasitet til å igangsette arbeid med planlegging av et regionalt anlegg for protonterapi på dette tidspunkt. I 2015, så på dette tidspunkt, så begynte en også å dele ut 4 millioner til hver helseregion for årlig kompetansebygging og forberedelser til partikkelterapi i fagmiljøet. Man brukte tiden til å forberede seg på egen hånd, og omtrent på dette tidspunkt ble det nasjonale prosjektet etablert. Nå kom sykehusbygg inn i bildet, og man fikk i oppdrag å utarbeide en konseptfaserapport, veldig konkret etablering, av protonanlegg. Og i 2016 så kom denne konseptfaserapporten, og her var en av anbefalingene at man så det som hensiktsmessig å bygge to anlegg i Norge. Ikke minst for det samarbeidet det kan generere mellom da Oslo og Bergen, som det var snakk om, i forberedelsesfasen. Det var en viktig tanke ved dette her. Og Mona har snakket om konseptfasearbeidet. Steget videre fra rapporten var at i 2017 ble bevilget 75 millioner kroner fordelt mellom Helse Sør-Øst og Helse Vest for videre forprosjektering av anlegg. Og man arrangerte også den andre leverandørkonferansen på Gardermoen i denne prosessen. Og det som var saken på den tiden, var at vi forholdt oss til at det var 9 mulige leverandører av anlegg for proton- og eller karbonterapi. For 8 år siden så var ikke alle kommet like langt som de er i dag. Noen arbeider med passiv behandling, altså ikke denne aktive penselbeam-skanningen som Karsten nevnte. Og i dag jobber alle leverandørene med aktiv behandlingsteknikk, som genererer mye mindre sekundærstråling, og er absolutt å foretrekke med tanke på presisjon og hastighet, og alt som tenkes kan rundt behandlingsteknikken. Dette var utgangspunktet når man gikk inn i innkjøpsfasen i 2017-2018. Da måtte man velge blant disse og forme kravspekken slik at man fikk de anlegg man ønsket i Norge. Blant annet så lå det inne i kravspekken at man skulle ha aktiv behandlingsteknikk, og man skulle ha 360 graders gantry i alle rom. Så skal jeg til slutt nå si litt om det nasjonale virksomhetsprosjektet for protonterapi. Det er et prosjekt som skal favne om alt forberedelsesarbeidet i stort, som skjer med tanke på og arbeide for et nasjonalt behandlingstilbud der det er lik tilgang til protonterapi i hele landet. Og en arbeide langs 4 hovedspor. En prosjektgruppe bestående av onkologer arbeider med å forberede kliniske studier og behandlingsprotokoller, som Karsten var inne på. Og en skal tilrettelegge for at om lag 80-85% av pasientene som behandles med protonterapi i Norge skal inngå i utprøvende kliniske protokoller. Så dette er for pasienter der det ikke er standard med protonterapi i dag. Samarbeid med andre land er helt sentralt. En prosjektgruppe arbeider med å tilrettelegge av protonterapi som en flerregional behandlingstjeneste. Dette går på alt det praktiske rundt pasienttilgang, som Karsten sa, hvilke pasienter skal behandles hvor. Pasientlogistikken, det har noe med stadiene av doseplanlegging og detaljer rundt selve planleggingen for hver pasient. Kompetansehevning og ivaretagelse. Det er en rekke søknader man skal håndtere i sakens anledning. Og man må også besøke adekvat IKT-struktur etter hvert som man skrider fremover. En prosjektgruppe arbeider med rammeverk for og tilrettelegging av forskning innen protonterapi. Det er et spekter som går fra prekliniske studier, celle- og dyreforskning, altså strålebiologiske studier. Man har kliniske studier. Så har du teknologisk utvikling, studier av mikrodosimetri, protonterapi, egne strålelinjer, åpne opp for å gå inn i den tematikken. En har detektorutvikling og instrumentering. En kan utvikle systemer som kan være til bruk og til forbedring for å detektere utbredelsen av protonstrålen, både i rekkevidde og lateralt, altså til sidene. Og ikke minst har en prosjektgruppe som kom inn i NVP i 2021,
som arbeider med å etablere Norsk proton- og stråleterapiregister. Det er et forskningsregister med nasjonalt omfang som skal bevirke effektiv innsamling og høsting av pasientdata til bruk for forskning og utvikling av protonterapi. Så når man skal sammenligne protonterapi med fotonterapi og forskjellige teknikker innen proton- og fotonterapi med hverandre, så vil et sånt forskningsregister i tiårene som kommer være helt fundamentalt. Det er også viktig, det pågår et viktig og krevende arbeid med å bedre strukturen og forenkle strukturen i kreftjournalen i den sammenheng. Anlegget i Bergen skal jeg si to ord om. Dette er behandlingsetasjen i Bergen. Det er 5 etasjer, Lars Petter vil si mer om bygget. Her er vi i behandlingsetasjen, der som Karsten har vært inne på, syklotronen og degrader er. Det jeg vil si her er at det rommet til høyre, bunkerrommet til høyre, er gantrirommet til høyre, det grønne, er forskningsrommet. Disse to gantrirommene vil være dosimetrisk ekvivalente, slik at vi har en robust situasjon hvis feil i det ene rommet, behandlingsrommet, sånn at det ikke setter oss ut av spill. Vi kan gå videre til rom nummer 2 og behandle der ved behov. Det er lagt opp til med støttearealer for forskning i denne etasjen, de er grønt, og etasjen under, slik at det skal være en gjennomtenkt og fin flyt for dyrestudier, cellebestråling og teknologiutvikling. Og til slutt vil jeg bare vise behandlingsrommene som har blitt store og fine, og som det er all grunn til å tro at det vil være greit å jobbe i for personalet. Takk. Tusen takk, Odd Harald. Da er det Kjell Olav som skal si litt om utstyrsanskaffelsen. Det skal jeg gjøre. Jeg håper dere både hører og ser. Nå har vi fått vite litt om hvordan et anlegg virker, og historien bak hvorfor vi skal ha det. Så da er det jo egentlig bare å gå på butikken og kjøpe et. Ikke helt sånn enkelt. Jeg heter Kjell Olav Lyngsmo, jobber i Sykehusbygg. Har da hatt ansvaret for anskaffelsen av begge de anleggene. De ble jo kjørt i en felles anskaffelse. Det blir ikke noe sånn veldig mye lov om offentlig anskaffelse og juridiske betraktninger. Det er mer det prinsipielle hvordan vi kjørte. Det ble etablert en gruppe, referansegruppe, som består av deltakere fra alle helseregioner, som vi brukte og hadde møter med fast. Og så var det en egen innkjøpsgruppe som bestod av 2 personer fra Helse Bergen og 2 fra Helse Sør-Øst. Samt at vi hadde juridisk bistand fra Kluge, og så var vi også bedt, eller skal man si pålagt, jeg vet ikke. Vi hadde i hvert fall et godt samarbeid med Sykehusinnkjøp, vi hadde med oss innkjøper derifra. Så det var da egentlig 6 personer som kjørte selve anskaffelsen når det teamet var etablert. Så Odd Harald var inne på det, vi gjennomførte en dialogkonferanse på Gardermoen i desember 2017. For å orientere markedet, som vi trodde var ikke så veldig stort. Vi hadde ikke forventet så veldig mange. Vi snakket vel om 4-5 deltakere. Vi fikk 11 firmaer som meldte seg. Så skal man da si at jeg tror ikke alle de har vært i stand til å levere oss et protonanlegg. Men alle de som Odd Harald vist var jo til stede, pluss noen til. Og mer eller mindre gode løsninger, så vi kjørte 1-1-møter med de. Gjennom 2 dager på Gardermoen for å både orientere de og for å bli orientert selv om hva de hadde muligheten til å levere. Så la vi en innkjøpsstrategi i 2018. Blant annet ble det da besluttet at det skulle være samme anlegg i Bergen og i Oslo. Det var en viktig beslutning. Hvis ikke kunne vi operert med 2 ulike tilbud og 2 ulike leverandører. Man var enig om at på sikt så var det best, i og med det var nasjonale anlegg, at man kjørte samme anlegg, begge plasser. Vi utarbeidet da kravspesifikasjonen, som Odd Harald også var litt inne på. Veldig omfattende arbeid, i godt samarbeid med våre venner i Aarhus, som Karsten refererte. De ble jo vårt referanseprosjekt, fordi at de hadde gjort det samme like før. Så vi hadde et veldig tett samarbeid med de, også når vi utarbeidet selve konkurransegrunnlaget her. Vi diskuterte veldig mye i forhold til evaluering. Vi ble enige om å kjøre evalueringskriteriet på 60% på pris og 40% på
på kvalitet, med masse underpunkter der selvfølgelig. Konkurransen var vi klart til å annonsere på Doffin og TED i juni 2018. Vi hadde jo da valgt å kjøre det her som en konkurranse med forhandling, selvfølgelig over terskelverdien, så det var det ikke noe tvil om. Vi hadde prekvalifisering, og vi åpnet vel der til å kunne redusere til 3 i prekvalifiseringen, avhengig av hvor mange vi fikk. Vi fikk da 4 leverandører som prekvalifiserte seg til konkurransen. Det var Hitachi fra Japan, det var Varian fra Danmark, egentlig moderselskapet i USA, IBA fra Belgia og Mevion. Så vi var 4 stykk som da alle ble kvalifisert. Vi stilte som kvalifiseringsgrunnlag at de skulle ha anlegg som var i klinisk drift andre plasser i verden, sånn at vi var sikre på at de var i stand til å levere. Det ble da 3 leverandører som leverte tilbud, Hitachi, Varian og IBA. Mevion leverte aldri tilbud til oss, og vi har heller ikke fått høre hvorfor de valgte å ikke levere. Så vi startet da forhandlingene når tilbudet kom inn, og vi forhandlet jo da her fra oktober 2018 og frem til slutten av januar 2019, februar 2019. 3 forhandlingsmøter med alle 3, ganske omfattende heldagsmøter, masse diskusjoner, masse avklaringer. Alle leverandører fikk etter hvert forhandlingsmøte gitt hvordan de lå an i forhold til de andre, både kvalitetsmessig og prismessig. De visste ikke hvem det var som var med i forhandlinger. Så fikk de da muligheten til å levere endelig tilbud i mars 2019, hvor vi da kjørte siste sluttevaluering. Vi evaluerte da alle tilbud og rangerte de for hver eneste forhandlingsmøte, sånn at vi hadde sluttarbeidet var mye enklere, for da var vi kommet ganske langt, og det var mindre endringer bare på siste. Og vi fikk da det siste inn i april, og signerte jo da kontrakt i mai for begge sitene da med Varian Medical Systems Skandinavia. Så det var sånn kjapp runden på selve anskaffelsesprosessen, så da sender jeg stafettpinnen videre. Takk, Kjell Olav. Da kommer Kristin på. Ja. Ja, da regner jeg med dere ser min presentasjon. God dag, mitt navn er Kristin Ramberg. Jeg er fagansvarlig spesialrom i sykehusbygg. Men i dette prosjektet så har jeg dratt nytte av min utdanning som medisinsk fysiker, og har jobbet med opp mot hovedansvaret mot direktoratet for strålevern og stråleskjerminger i protonbygget. Vi har, som Mona nevnt, hadde et veldig nært samarbeid med direktoratet under planlegging av dette protonbygget. Og det er jo også fordi at det ikke bare er oss det er nytt for, men det er også nytt for direktoratet. Så de har også vært med på befaring i Aarhus, som jo er en av våre referanseprosjekt. Og vi har samarbeidet med dem siden 2018, med månedlige møter. Vi har en god del myndighetsgodkjenninger som vi har måttet søkt om, og jeg skal i dette foredraget snakke mest om samtykke til bygging og utslippstillatelsen med dekommisjoneringsplan. Underveis i kunnskapsoppbyggingen så hadde vi også en forventning at vi skulle ha et samtykke til godkjenning av import av kilde. Men det viste seg over tid at vi ikke trengte det, fordi det her kunne transporteres som over landegrenser uten å ha importtillatelse. Fordelen med å ha med det jeg sa veldig tidlig var også at vi fikk litt på forhånd hva som krevdes av oss, som vi ikke var helt klart i fra starten av. Og en ting var at vi måtte ha en dekommisjoneringsplan. Det var en spin-off fra nedbyggingen av atomreaktorene på Kjeller og i Halden, som viste seg å være en veldig, veldig dyr affære for statsbudsjettet.
Og vi har da en på grunn av protonene som blir dannet for også en god del nøytroner, så vi får en aktivering av byggematerialet underveis i eller i selve byggekroppen da. Så under i løpet av vår planleggingsprosjekt så ble jo norsk nukleær dekommisjonering dannet også, og de skal jo ha en plan for å ha trygg nedbygging av norske atomanlegg og håndtering av atomavfall også innen helsevesen. Så her er det sånn som det ser ut i dag på den lagring av atomavfall på Hivendalen, den er helt stappfull. Så det er ikke plass til å ta inn store byggematerialer i det her. Så nå er det et konsept som utvikles av NMD for å få trygg lagring på sikt. Kostnadene rundt det her er veldig usikre, så likevel så har DSA ville at vi skulle ha en plan for hvor mye det her ville ha kostet oss når vi skal rive det her bygget. Det er ganske unikt å ha planlagt rivinga før vi helt tatt har begynt å bygge. Så er det samtykke til bygging av protonterapi jeg begynner med. Karsten visste jo litt hvordan selve bygget er. Vi har jo fokusert på det området der det er stråling. Så det er jo det her bygget som er bygd opp av betong. Vi hadde jo, som Kjell Olav snakket, utgangspunkt fra utstyrsleverandør om hvordan bygget skulle utformes. Men vi måtte også ha kontroll på at ingen som jobber her, ingen pasienter og ingen av dem som går forbi bygget her, skal bli berørt av strålinga som skjer inni det her anlegget. Det vi valgte å gjøre var å skrive et designdokument om strålevern. Det har vært et veldig stort dokument og et tverrfaglig dokument der vi hadde veldig god hjelp av flere og inkludert prosjekteringsgrupper. Det gikk gjennom hvor tykke vegger det skulle være, hvilken bestanddel av veggene skulle ha, plassering av gjennomføringer, for det her er et veldig teknisk anlegg, så i en ideell verden så hadde vi ville ha bygd en massiv betongkloss, men det da har ikke utstyret ville ha fungert. Vi måtte også kjøre analyse på grunn og grunnvann, sånn at vi var sikre på at utgangspunktet vi hadde ikke ville være påvirket når at vi skulle rive det her utstyret om mange år, sånn at vi ikke har gjort noe forurensning i omgivelsene. Vi hadde også CFD-analyse på luftavkastet ut av rommet i tilfelle det kunne være radioaktivt luft som ble sluppet ut. Og det her gikk både på worst case scenario og vanlige, normale vindomshastigheter i radiumhospitalområdet. Vi beregnet og målt kjølvannet i tilfelle det var en lekkasje på utstyret, og da var vi blant annet i Århus og målt på det her. Vi hadde også beskrivelse av alle sikkerhetssystemene, og det her dokumentet ble rundt 100 sider som vi måtte sende til DSA for godkjenning. Og i og med at det er helt nytt for dem også, så har de brukt ganske lang tid på godkjenningsprosessen, så det her tok oss fra vi sendte inn til vi fikk godkjenninga, tok et halvt år. Utstyrsleverandør stod det i kontrakten at skulle gjøre en strålevernsanalyse av bygget. Og her er to bilder fra denne strålevernsanalysen. Der dere ser at det røde er det mest stråleintense området, så her er jo syklotronen. Og strålelinja, da går det, er den stråleintensiteten litt mindre, og så går det inn i gantry-rommet. Og til slutt i pasientrommet, som er i det grønne, gule området her.
Det betyr da egentlig at vi kunne utifra det her se hvor tjukk veggene skulle være. Så de svarte veggene her, de fra 3 til 3,5 meter. Her det fra, hvis vi ser ovenfra og ned, og her på siden. Så også gulvet under energiseleksjonsnivået, utstyret, veldig aktivt som dere ser. Så her det også 3,5 meter ned til grunnen. Imellom gentry-romene så det cirka 2 meter tykk betong. Og her det litt tykkere på grunn av at utenfor her så det flere ansatte som jobber. Så litt om dekommisjoneringsplanen. Det var jo heller ikke noen norske dekommisjoneringsplaner som vi kunne se til, så vi brukte basarbeidet, eller vi brukte standarder fra IAEA for å få en oppbygging av det her. Og det var jo plan for riving og avhending av byggematerialet på sikt. Vi hadde veldig god hjelp av dem i Århus, som også bygde et forholdsvis tilsvarende hus med protonterapi, men de hadde en litt annen layout, så vi måtte gjøre det meste på nytt igjen i Norge, men vi hadde gode råd med at for eksempel marmorbetong ville være en god reduksjon på å få ned antall kilo radioaktivt materiale som måtte sendes til dekommisjonering. Så det vi måtte gjøre, vi måtte ha en elementanalyse for betong og armering. I tillegg så måtte vi ha fullstendig oversikt over hvor mye betong, hvor mye armering, hvor mye innstøpt gods og utstyr og inventar som vi skulle ha i det her stråleaktive området. Denne dekommisjoneringsplanen skulle revideres hvert 5. år, så da har vi overlappen til OUS. Så den revisjonen vil være neste gang i 2028. Vi benytter også den aktiverings- og strålevernsanalysen til utstyrsleverandør for å finne ut hvor mye marmorbetong vi skulle ha. For når vi danner protoner, som jo Karsten viste oss veldig godt hvordan det gjøres, så blir det også en spin-off at det blir dannet en god del nøytroner. Disse nøytronene videre helt uhemma rundt, og de reagerer med alt de treffer. De nøytronene gjør at stabile grunnstoff som i byggematerialet kan bli radioaktivt. Derfor så det noen stoffer som vi ønsker å unngå, og det særlig de røde her som har kobolt og europium, som har veldig lang halveringstid, og som vil være radioaktiv i mange år etter at det her anlegget ikke er i bruk lenger. Så vi måtte kjøre en betonganalyse som dere ser her. Den normeringen 100%, det vil si at alt under 100% tillatt å kaste som vanlig byggeavfall. Men hvis vi kommer over, så det radioaktivt, og da må vi deponere. Det som her, da, det at den venstre siden her vanlig betong, mens høyre siden marmorbetong. Og da ser vi utover i dypet at hvis 75 centimeter, så det så å si ingen aktivering av byggemateriell. Derfor så valgte vi å bruke marmorbetong i 75 centimeter i overflaten av syklotronvalvet. Så før vi i hele tatt hadde fått betongleverandør på plass, så reiste Mona rundt på alle betongverkene i nærheten av Oslo og tok ut, fikk marmorbetong og vanlige betongprøver som vi sendte videre til Tyskland til analyse. Her ser dere også en entreprenør som tar blokkstøping underveis, som vi også har kontrollert. I tillegg så har vi jo en veldig stor del med armering i det her svære betongbygget.
armering i Norge vi egentlig veldig stolt over å ha veldig mye kobolt i, og det jo akkurat det vi ikke vil ha i et sånt prosjekt med mye nøytroner som fører oss videre. Så målet var egentlig å få en koboltfri armering. Det var ikke mulig, så derfor så hadde vi fått spesiallaget en batch med koboltlav armering med 50 parts per million kobolt i armeringsjerne. Som dere ser her, så har vi også en analyse på det, og ved 0,75 centimeter inn i bygget, så er det veldig lite. Men det vil si da, at på grunn av at vi har kobolt til stede, så er det også at det her er radioaktivt i lang tid. Koboltfri armering er for tilveksling lik veldig lik vanlig armering, så det her måtte vi rett og slett få blåfarger på stedet og lagre spesielt, slik at vi kunne kontrollere at det her, de hadde brukt riktig armering på riktig sted. For å ha oversikt over hvor aktivt byggematerialet er, så fikk vi laget noen målesylindre, som er hull i veggen med 5-10 centimeter lange betongelementer, eller marmorbetongelementer her, som OUS nå kan ta ut og sende til analyse for å ha oversikt om hvor aktivert er det utover i tida de skal bruke utstyret. De her marmormålesylindrene er plassert rundt syklotronen, på fem steder, både i fremoverretning og i siden. Så her ser dere det lyse skraverte området er der vi har valgt å ha marmorbetong, og det er også i gulvet. Så målet med det her var jo å redusere mengden med radioaktivt avfall. Og hvis vi ikke har hatt noen tiltak, så har vi måttet dekommisjonert hele området rundt syklotronen. Det ville ha vært ganske mange kilo, både med betong og armering. Ved å bytte ut marmorbetongen i indre skikt, så har vi kun den her som kan sendes til deponering. Og den her marmorbetongen vil være mye mindre aktiv enn vanlig betong ville ha vært. Og i tillegg så har vi begrenset aktivering av armering også, så at vi har godt redusert avfallet eller radioaktivt avfallet med 1300 tonn. Hvis vi skulle ha avhengig av det her i dag, så hadde det kostet 1000 kroner per kilo, så da vet vi at det her er en veldig kostbar affære og deponert. Vi snakket litt om gjennomføringen og det som må til for at dette systemet skal fungere. Det var enormt mengde trekkerør som måtte kontrolleres. Og noen vegger hadde 30-40 gjennomføringer, mens et av gulvene hadde over 100 trekkerør som vi skulle kontrollere. Så i byggeprosessen så kvalitetssikret vi både avstand mellom rørene, for det hadde vi gitt toleransegrenser på, posisjonen inn og ut av veggen, retningene på hvordan vinklinga skulle være i veggen, betongen må ta minimalt med luftbobler, og vi må ta veldig tette akkurat i overføringene eller de overgangen fra vegg til gjennomføring. Det her løste vi med å skrive partisjonsnotater. Som dere ser her, så er det masse farger på det oversiktskartet. Og det er støpeetappene som er gjort i det ene planet her. I det gikk vi gjennom alle gjennomføringene. Her ser dere fra gulvet i Beamline, som Karsten viste et veldig bra bilde på,
Og her ser dere alle rørpakkene som kommer opp med ulike vinkler. Og de her vinklene er veldig, må vi passe på, slik at vi opprettholder de skjermingsegenskapene som vi har kalkulert. Så vi kan ikke ha et rør som går rett gjennom, for da vil det si at vi ikke har noe skjerming. Derfor så går røret litt ned og bøyer av, sånn at vi ikke blir noen stråling gjennom på andre siden. Her har Børgen vært, i og med at de var bittelitt bak oss i prosessen, så fikk de en mye mer automatisk kontroll på det her, som kanskje lar Petter nærme etterpå. Men i alle fall så hadde vi veldig mange støpeetapper og en god del manuell kontroll av det her. Så, sånn så det ut før. Her er en del av siktelinjene for å stille inn syklotronen inn gentryet. Sånn ser det ut etterpå. Og det her er denne lille delen som vi har bildet av her. Så det har vært ekstremt nyttig å være med på det her løpet underveis. Fordi at når du kommer til et ferdig bygg som ser helt slett ut, så vet du ikke hva som foregår eller skjer i veggene. Så her er bildet har vi jo vist før, og her er hvordan det ser ut inni veggene. Så det er veldig viktig for oss å ha tatt mye bilder og dokumentert i ettertid. For i ettertid så ser du ikke hva som faktisk er i veggene. Så her er da min siste slide, og her er bildet av vår første støpeetappe, som var 8. mars 2022. Vi har hatt veldig over 100 støpeetapper. Noen av støpeetappene har vært oppe i 700 kubikk. Vi har hatt veldig stor fokus på kvalitet og presisjon. Her er jeg som står med hendene ut. Her er jeg mellom to gantry-rom. Så det er veldig store dimensjoner. Og så glad er vi når at støpen går som vi har forventet. Veldig lettelsen da, og vi har hatt en kjempebra samarbeid. Og det har ikke gått uten dyktige fagfolk. Her har vi også et bilde av at det er veldig mange betongbiler samtidig. Som vi har et sykehus i bakkant her i full drift. Vi har utdanningsinstitusjon, pasientreiser og myke trafikanter som går forbi. Så det har vært en god del fokus på HMS, og vi hadde egen trafikkvakter i de verste periodene, når det har vært mye trafikk inn og ut av byggeplass. Så da er jeg ferdig med min presentasjon. Ja. Kjempefint. Da går vi rett til Lars Petter. Vi har ikke så veldig lang tid igjen, men Lars Petter, vær så god, snakk litt om Bergen. Fortell oss litt fra Bergen. Ja, Lars Petter her, og da håper jeg at Proton-prosjektet er kommet opp på skjermen hos dere. Mitt navn er Lars Petter Smith. Jeg kommer fra Helse Bergen ved Haukeland universitetssykehus. Og først av alt så vil jeg få lov å rose det gode samarbeidet vi har hatt med sykehusbygg når det gjelder å gjennomføre disse protonbyggene, både layout-messig, men også tekniske løsninger. Bildet som dere ser nå er et bilde fra sånn som arkitektene hadde tenkt at dette skulle bli seende ut. Og da skal det jo egentlig poppe opp neste bilde her nå, og det skal jo da vise hvordan det blir. Skal vi se, nei, det funker ikke dette her skikkelig. Der kom det litt fort kanskje. Sånn ser det ut per i dag. Det ser ganske mak ut slik som arkitekten hadde tenkt, og det er jo veldig bra. Vi har Ulriken bak oss, som dere da skjønner, så ligger vi tett inntil en fjellskjæring. Vi ligger i enden av en blindvei, og det skulle jo man tro at da var man ganske skjermet fra ting og tang, men vi har en veldig krevende tomt, bratt bakke opp. Vi gleder oss jo til RFE, som vi skal ha i februar, men varene er litt bekymret på føre- og værforhold. Jeg skal si litt mer om det. Litt sånn opplysninger. Protonprosjektet i Bergen, det står både av et tunnelprosjekt og et kjølesentralprosjekt.
Tunnelprosjektet for å knytte sammen sykehuset for øvrig med protonprosjektet. Og kjølesentral, det har vi etablert da på sykehuset, og så knytter vi det til protonen ved at vi har noen fjellboringer hvor vi fører da kjølemediet opp til protonsenteret, slik at vi kan få kjølt ned bygget på den mest mulig hensiktsmessige måte. Protonbygget vårt på 10.700 kvadrat, og i utgangspunktet et sånt stand-alone-prosjekt, men når vi har tilknytning på kjøling, så har vi noen sånne tilknytninger til bygget, til sykehuset for øvrig. Vi har ett behandlingsgentri, som Odd Harald sa, og så har vi da ett forskningsgentri, og som Odd Harald sa, så begge disse to utført på samme måte, slik at hvis vi får nedetid på behandlingen, kan vi flytte det over til forskningsgentri, og vice versa. Vi har da også etablert en MR og en CT i bygget, i motsetning til på radium, så ligger jo vi da vekk fra resten av sykehuset, slik at da er det viktig at vi har disse avbildningsfunksjonene oppe på senteret. Og som jeg sa da, vi har en RFE, den satt til 31. januar 2024. Det er jo da på vinteren, og vinteren i Bergen er noe litt sånn så som så. Vi ser for oss at vi kan få noen problemer for varian sitt vedkommende når det gjelder å komme frem. Kostnadsrammen for prosjektet i 2023 kroner, ca. 1,4 milliarder. Så det er mye penger vi snakker om. Her et lite oversiktsbilde over situasjonen som vi har. Den hvite stippete firkanten viser hvordan bygget plassert i forhold til resten. Og ja, vi ligger veldig skjermet til. Vi har en lang bakke opp her som kalles for Haukelandsbakken, og kommer opp til en pitteliten rundkjøring, og her inni her har vi fått tildelt tomten. Altså Bergen eier i stor grad bygningene som ligger her og her, og vi har en barnehage her. Og så er det da bare gangvei videre opp, så vi skulle ligge veldig bra til. Men det viser seg jo da at når vi går litt nærmere inn på det, så ser vi jo da at vi skal bygge på hele fjellskjæringen her, eller hele tomten her. Der sto et parkeringshus der i 2020, det har vi da revet. Og så har vi da det prosjekterte bygget, og det er egentlig en skreddersøm. Vi har akkurat fått plass til bygget fra nabogrensen mot vest, som vi er nedover her, og inn i fjellskjæringen i bakkant som vi er her, og det er annenmanns eiendom bak her, så vi må oppføre oss på en skikkelig måte. Ved siden av prosjektet ligger den gamle sykepleierhøyskolen til Haukeland, og her har vi da våre riggfasiliteter vi har rigget oss til her. Vi har lagt garderobeforhold for håndverkerne våre i en gammel gymsal her nede, og det fungerer tilsynelatende veldig greit. Et lite sånn situasjonsbilde fra en gang i verden, når vi holdt på å sprenge ut. Og da har vi også da et tunnelpåhugg. Dere ser kanskje ventilasjonskanalen som går inn her. Vi har et tunnelpåhugg inn der, fordi at for å koble oss opp mot sykehuset, så har vi da laget en spiraltunnel som går to ganger rundt, fører oss 60 meter ned i fjellet. Så har vi laget en horisontal tunnel som går da inn i, og nå er vi da, skissen her borte er da Haukeland universitetssykehus, sentralblokken. Vi har gått under parkeringsdekket, inn under teknisk sentral, inn under miljøhall, og under prosjektet vårt, som dere ser fotavtrykket her, og fører da to heiser 60 meter opp i fjellet og rett opp i protonsenteret. Dette har vi gjort for å lette transporten for pasienter som skal ha stråling hver eneste dag, kanskje i sågar opp i en måneds varighet. Lette transporten for pasienter, nei, for ansatte, og også for varetransport. Det har vært en krevende øvelse, og da er vi fullstendig uavhengige av denne Haukelandsbakken, som er lang og bratt. Men det har selvfølgelig krevet ganske mye å gjøre denne øvelsen som vi da her har gjort. Men vi er jo kommet ganske langt. Vi nærmer oss jo RFE, som jeg sa i sted, og her er vi da inne i syklotronrommet. Vi har vårt midlertidige tak helt øverst oppe her, og så har vi da hullet i stålomrammingen her,
som da midlertidig teppet, men der skal vi jo ta det vekk, og så skal vi løfte ned Ulrikke. Vår syklotron i Bergen, den har fått tradisjonelle navnet Ulrikke, som nok indikerer at vi ligger ved Ulrikkens fot. Og den nederste delen av Ulrikke, hun, den veier 75 tonn, men hun er jo en tung dame, så når hun har fått på toppen, så veier hun akkurat like som L i radium, og da veier hun 100 tonn, så hun er ikke så lett å flytte på. Det har vært snakket om marmorbetong, og det har vært snakket om degraderområdet, og her er da vårt degraderområde i Bergen. Vi skal jo da sette degraderutstyret inn på denne plassen her, og når vi har fått inn utstyret, så skal vi mure igjen denne åpningen her, sånn at degraderområdet blir adskilt fra beamline. Som dere ser da, så har vi blokker her. Det er da marmorblokker. Vi hadde litt bedre tid på oss i Bergen enn i Oslo, slik at vi har fått laget uarmerte marmorblokker, så vi har murt opp her, og vi skal også mure igjen rundt beamline her på enden, slik at vi da gjør det lett å kunne dekommisjonere, som Kristin nevnte i sted, når vi en gang i verden skal gjøre det. Og det er jo da også sånn at samarbeidet med Oslo, det fungerte jo så fantastisk godt at vi har jo da sammen med Oslo så kjøpte vi koboltredusert armering fra jernverket i Mo i Rana. De måtte produsere minst 80 tonn med koboltredusert armering for å gjennomføre dette. Så slo vi oss sammen og så bestilte vi da i overkant av 100 tonn, hvor da halvparten gikk til Bergen og den andre halvparten fortsatte med båten til Oslo. Igjen et eksempel på det gode samarbeidet som vi har hatt Oslo og Bergen på dette. Behandlingsrommet, vi forbereder det også da, til RFE. Og her ser vi da igjen det midlertidige taket. Oslo holder jo på å løfte inn i disse dager, men vi har da ikke begynt på den jobben. Dette taket skal jo da løftes av og legges på og løftes av mange ganger fra Varians side, inntil de får alt utstyret ned i bygget. Vi står jo nå da i beamline, og så ser vi inn i gantry-rommet hvor utstyret skal stå, og vi ser også da behandlingsrommet i bakkant. Vi ser jo da litt av dimensjonene på dette her, og vi ser også da de trappetrinene som er i betongkonstruksjonen her, som gjør at vi kan legge betongbjelker på, og sørge for denne nøytronsikringen, også da når vi har fått inn alt utstyret i bygget. Sett litt fra motsatt side, så ser vi også da at åpningen inn mot beamline, den skal også mures igjen. Når vi da har fått på plass utstyret fra Varian, så skal vi da også mure igjen. Der murer vi da med normal betong, og ikke med denne her marmorbetongen. Når det gjelder marmorbetong, så er det jo sånn da at både Oslo og Bergen hadde store utfordringer når det gjaldt støpeligheten på marmorbetong. For marmortilslag er ikke bare marmortilslag. Så etter en del prøving og feiling både i Oslo og i Bergen, så landet vi begge prosjekter opp med at marmor fra Langnes utenfor Molde, det var den som var brukelig for våre prosjekter. Og det er også noe som vi da har dratt felles nytte av og lærdom av. Det er bare sånn i korte trekk, det jeg hadde tenkt å si. Klokken tikker, så... Ja, klokken tikker. Jeg er jo den som kanskje snakker raskest, så det er jo en fordel at jeg kommer sist. Og så har jo dere nå sagt veldig mye av, skal vi se, nå klarte jeg å tulle med det også, av det som jeg skal si. Så jeg tenkte at jeg kun kort skulle presentere litt hvordan protonanlegget og protonbygget er nå på Radiumhospitalet. På Radiumhospitalet, som er en del av videreutviklingen av nye Oslo Universitetssykehus, så bygger vi ikke bare et protonbygg, men vi bygger det som en integrert del, som Karsten sa, av det nye klinikk- og protonbygget. Så hvis dere ser bildet til venstre her, så er det en skisse som Radiumhospitalet var når vi kom dit i 2018. Og så til høyre har vi en skisse nå fra i høst, hvor vi ser de gamle byggene ligge rundt her, og hvor vi ser protonbunkeren med de fire hullene i taket ligge nederst mot ring 3. Så har vi et støttebygg her som har mye støttefunksjoner til protonanlegget, CT, doseplan, de tingene som Odd Harald også har snakket om, og Karsten.
Og så har vi et relativt stort klinikkbygg her med 155 senger, 10 operasjonsstuer, 13 billeddiagnostiske modaliteter, en stor lab, en stor dyreforskning. Og alt det her skal henge sammen med det gamle byggene på Radiumhospitalet. Så det har jo vært utfordrende med dette prosjektet, at vi skal koble byggene på eksisterende bygg, og at vi har full drift 8-10 meter fra våre bygninger. Jeg sa litt om dette her, at det er veldig mange andre ting vi også bygger på Radiumhospitalet. Vi bygger totalt ca. 44 000 kvadratmeter, hvorav 10 000 ca. Er protonrelatert. Og i 2020 kroner så hadde vi en estimert kostnad på 5,5 milliarder kroner. Vi har kjørt en tradisjonell byggherrestyrt modell. Jeg sier tradisjonell i hermetegn, for det er noen unntak av det. Men vi har ca. 70 kontrakter på bygg og teknikk, og vi har ca. 110 på funksjonsutstyr. Og det er et fulldigitalt prosjekt, et tegningsløst prosjekt ved bruk av BIM-modellen. Så har vi revet 22 000 kvadratmeter før vi helt tatt startet på byggingen. Vi har nå gått gjennom alle fasene av dette prosjektet, og vi hadde tett hus i mai. Og jeg skal vise noen bilder, og dere ser det også her til høyre. I oktober, 5. oktober, så startet vi leveransen av protonutstyr til Radiumhospitalet. Våren neste år så skal vi ha et eierskifte til Oslo Universitetssykehus, og sykehuset skal i drift. Og i årsskiftet 2024-2025 så vil det være behandles den første pasienten med protonbehandling i Oslo. Og den bildet dere ser ved kranen her er et av gantryene som blir løftet inn da. Sånn så det ut i januar 2021. Det har vært en veldig krevende grunnarbeidsfase. Det har vært en trang tomt, det har vært mye kvikkleire, mye vann. Veldig mye tett inn på gamle, dårlige bygninger som dere også ser til venstre her. Disse gamle bygningene fra helt tilbake fra 50-tallet. Så det var en stor og krevende jobb på et trangt område. Dette er et bilde fra våren 2022, hvor vi er i gang med forberedelser til støping av, vi støper klinikkbygg, men vi er også i gang med forberedelser til støping til protonbygget. Og det har jo Kristi også sagt litt om. Sånn ser det ut i dag. Nå er vi ferdig lastet inn. Fasadene er på plass. Taklukene er på plass. Og vi er klar til å være ferdig med dette bygget tidlig neste år da. Så har flere av dere snakket litt om RFE, og jeg tenkte jeg skulle si bare helt kort hva det er. For RFE er en milepæl som er viktig for dette prosjektet, fordi at det betyr at bygget nå er ferdig for å ta imot protonutstyr. Leverandøren har en sjekkliste, som vi kaller BID, på mange hundre punkt, til krav til bygget og de tekniske systemene som skal være klart. Så det 15. september hos oss i Oslo, så oppnådde vi denne milepælen, og som Lars Petter sier, at dette oppnår dere nå da i januar i Bergen. Sånn ser det ut ved RFE. Her står huset klart med åpne takluker til en syklotron til venstre, og til gantryene til høyre, til å ta imot protonutstyret, som Varian sender fra fabrikk i Tyskland på bil. Og 5. oktober er en dag vi er veldig stolte av her hos oss. Da hadde vi jobbet veldig mye med sikkerhet, HMS, og hvordan dette utstyret skulle løftes inn. Og da foregikk det første løftet, det første store løftet av fire store løft i Oslo. Og så har jeg bare lyst til å si at det kommer en tid etter innløft også. Varian bruker ca. et år på å installere dette krevende utstyret. Teste og installere samarbeid med sykehuset også etter hvert. Og sånn ser det ut når det har kommet til hus. Vi har fornøyde folk her, og Kjell Olav til høyre her viser, selv om han er lang, så blir han ganske liten ved siden av gantry som står nå plassert inne hos oss. Og vi har byggelederen vår, Per, som står foran syklotron i syklotronrommet. Og sånn ser det ut fra pasientbehandlingsrommet, som flere har vist nå, og inn i gantry-rommet på Radiumhospitalet i dag. Og da har jeg liksom løpt gjennom denne presentasjonen, men vi har fortsatt, vi er på tiden hvertfall, og vi har også sikkert tid til noen spørsmål hvis det skulle være behov for det. Eivind har et spørsmål. Nei, jeg skulle bare klappe, jeg. Du skulle klappe, ja. Ja, det var hyggelig. Og så går det an å sende oss spørsmål også etterpå. Fordi at nå går det fort. Halvannen time går veldig fort, og vi er veldig protonbygg- og behandlingsentusiaster, så vi har mye på hjertet.
Men dette var i hvert fall en innføring, og så det jo veldig morsomt at vi sammen nå sitter og ferdigstiller to protonanlegg i samarbeid i Norge. Det synes jeg veldig morsomt.